Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se spesielt på utvandringa til Amerika. Og forsøke å gjøre rede for årsaker til at mennesker har migrert, og diskutere kulturmøtene sett fra ulike perspektiver. Men først skal vi se en kort film om overfarten til Amerika. Ja, nå er jeg kommet midt ut i Atlanteren på dette fæle trollet Mauritania. Klokken 8 om kvelden var vi i Liverpool. Det var så mye røyk at en kunne ikke se langt. Her er alle sorter folk. Det er 7 som bor i én lugar. Her er så mange ganger og dører at det er som en liten by. 20 år gamle Clement Røyrene emigrerte fra Ølve i Kvinnherad i 1908. Han var en av mange tusen nordmenn som emigrerte til USA i årene før Første verdenskrig. Han var også en av mange millioner europeere som emigrerte til USA i samme periode. Men den store utvandringen til USA begynte lenge før Første verdenskrig. For Norges del sier vi at da seilskipet Restaurasjonen gikk fra Rogaland i 1825, begynte utvandringen til USA. Det er usikkert hvor mange som faktisk reiste de neste 10 årene, men folketellingene i 1910 gir oss et godt bilde. Det året var det 450.000 i USA som var født i Norge. 900.000 hadde en eller begge foreldre som var født i Norge. Norge hadde på denne tiden en befolkning på 2,3 millioner. Vi kan altså si at så å si alle i Norge på den tiden hadde en slektning eller kjente noen som hadde dratt til USA. Til å begynne med var det hovedsakelig barnefamilier som reiste til USA. Et vanlig mønster var at faren reiste i forveien, og så kom kone og barn etterpå. Tidlig på 1900-tallet var det mer vanlig at ungdommer reiste til USA. Aldersgrensen for reise alene var 16 år. Og det var ikke uvanlig at familier i Norge sendte sine ungdommer til USA for å jobbe, nærmest som en ekstra inntektskilde for familien i Norge. Men hvorfor emigrerte så mange nordmenn til USA? Og hvorfor akkurat USA? For å finne en forklaring er det viktig å skille mellom push-faktorer, det som dytter mennesker fra et land, og pull-faktorer, det som trekker mennesker til et bestemt land. Norge på den tiden er hovedsakelig et jordbrukssamfunn. Utover 1800-tallet økte befolkningen i Norge dramatisk. Det var mindre arbeid på grunn av industrialisering. Samtidig, i 1862, vedtok USA Homestead-loven, som ga innvandrere gratis jord på visse vilkår. Dette gjorde USA veldig attraktivt for norske utvandrere. Samtidig var det slik de som reiste til USA sendte brev hjem og forklarte om de fantastiske mulighetene som var der borte. Og det kom ofte på trykk i aviser. På den måten var det slik at de aller fleste i Norge fikk vite om mulighetene som var der borte. Samtidig ble det lettere å reise til USA. Frem til 1870 reiste de fleste nordmenn med seilskip. Fra 1875 reiste alle med dampskip. Dette betydde at reisen ble vesentlig kortere. Med seilskip kunne det ta rundt en måned å reise til USA. Med dampskip kom reisetiden ned etter hvert til rundt 6 døgn på det raskeste. Også skipene ble bare større og større. Dette betydde også at reisen ble tryggere og mindre skremmende for de som reiste. Og større skip betydde også til en viss grad billigere billetter. Det som regnes som den store utvandringen til USA tok på mange måter slutt i løpet av 1920-årene. Før 1921 var det få begrensninger på utvandring til USA. Men det året innførte USA begrensninger i form av kvoter fra hvert land. Disse kvotene ble strengere utover i 20-årene. I tillegg førte børskrakket i USA i 1929 til økonomisk krise. Dette gjorde USA langt mindre attraktiv for norske utvandrere.
Og med det kan vi si at den store utvandringen til USA tok slutt. Filmen viser en del forhold med overfarten til Amerika, men også da hvordan man etablerer seg i Amerika. Og sånn i hovedsak så er det sånn at det første seilskipet fra Stavanger med nordmenn til Amerika, det skjedde da i 1825. Hvis vi går til 1910-folketellinga, så er det sånn at 450 000 norskfødte bor i USA. Og hvis man kobler det sammen med enten en eller to foreldre som norske, så snakker vi om en befolkning på 900 000. Og da må vi sammenligne det med Norge for øvrig, hvor det da bor 2,3 millioner. For å forstå hvorfor nordmenn utvandret til USA, så må vi jo se på noen mønstre. Men hovedtyngden sånn i første omgang er da at det er familiene som reiser først, spesielt da far først, og etter hvert som, hvor man har skaffet seg da et eller annet sted å bo eller en jobb, så kommer også kone og barn. Når vi kommer på tidlig 1900-tallet, så var det også utvandring blant ungdom, og gyldighetsalderen for å reise var 16 år. Og på det bildet så ser det da en sånn type Amerika-båt da, som skal bringe menneskene over dammen. Her ser dere for så vidt et ikonisk bilde av Gustav Wenzel, kalt Utvandrerne, og er da malt på Lom, eller Vågå. Men som er ganske sånn illustrerende for utvandringen til USA. For å forstå årsaker så må vi bruke begreper som push, altså hva er det som på en måte dytter nordmenn ut av Norge, og pull, altså hva er det som trekker i USA. Vi skal se på årsaksforholdene. Så hvis vi først ser på push-faktorene, så er det et mindre tall, spesielt av haugianere, det vi kaller religiøse flyktninger, men det er i den første fasen. Det er også noe politiske flyktninger som deler av tranbevegelsen, som blir på en måte nedkjempet på slutten av 1850-tallet. Men først og fremst det er jo det tilfellet som også gjelder flyttestrømmer altså i dag, altså økonomiske og sosiale forhold er det viktigste. I Norge så er det en befolkningsvekst, og det gjør det da mindre tilgjengelig på landsbygda. Og med mekanisering av landbruket, hamskiftet, så er det færre personer som trengs på landsbygda. Hvis vi ser på pull-faktorene, så er det blant annet noe som lokker i USA, og det er det de kaller Homestead Act, eller Homestead-lovene fra 1862, som var et ønske i nordstatene om å på en måte ekspandere vestover. Og da fikk man gratis jord under visse vilkår. Og dette var jo helt klart gunstig for de som utvandret fra Norge. Etter hvert som man etablerer seg, så kom det gjerne det vi kaller Amerika-brev tilbake. Og disse her ble også trykt i norske aviser, og det er klart det gjorde jo da dette her interessant for mange da, som slet i Norge. Og i tillegg så var det jo suksesshistorier hvor nordmenn i USA da, støttet sine slektinger økonomisk og betalte og kanskje reisen over. USA var altså tufta på både frihet for enkeltindividet, og man hadde historier også på at dette kunne være det vi kaller mulighetenes land. Altså man var sin egen lykkes med. USA var liberalt. Det var ikke de samme systemene da, som kanskje vi hadde i mer i Europa, som hadde adel blant annet.
Og med skipsruter eller amerikabåter, og spesielt da med dampskipene fra 1875, så blir turen kanskje billigere, for det er flere som konkurrerer om det. Først litt ut på 20-tallet så får vi kanskje strengere immigrasjon til USA. Altså de begynner å stenge da grensene for den type utvandring som har vært tilfelle nå fra Europa. Her ser dere et kart over områder som nordmenn flytta til. Og det er jo i hovedsak nordstatene at den største konsentrasjonen ligger. Altså stater som Sør- og Nord-Dakota, Minnesota og en del andre steder. Og dette lå jo for så vidt på samme breddegrad som Norge. Og det var jo i hovedsak jordbruket som ble etablert der da. Men det er også grupperinger lenger vest i Seattle, altså i området her. Og etter hvert også med fiske og skipsfart og handel der. Men det var også en del som etter hvert dro på østkysten, altså rundt New York. Veldig mange håndverkere. Dette er en litt senere utvandringstendens. Hvordan påvirket det da det norske samfunnet? Og Jostein Nærbøvik, historiker, han sier at utvandringen fungerte som en slags sikkerhetsventil for det norske samfunnet ved at det tok av seg for det store fødselsoverskuddet. Og det er klart, dette er viktig, fordi at hvis 800-900 000 personer da hadde måttet kjempe for ressursene i Norge i samme tidspunkt som vi får en modernisering, så kunne historien i Norge vært annerledes. Og det er klart, med moderniseringen, Så var det muligheter, altså større muligheter med veiutbygging, med jernbane etter hvert, og på en måte bryte opp fra steder som ikke var drivverdige for det antallet som fantes i Norge. Så man kunne reise mot byene og søke arbeid der, men også da mot andre land. Her ser dere ett av veldig mange Amerika-brev som har blitt bevart. Det er fullt mulig å søke opp disse brevene. Dette her er fra 1906. Og dere ser en som heter Alfred Abrahamsen. Han fikk dette her da av sin venn. De jobba som skogsbruksarbeidere i Kalifornien i 3 år. Her ser du da et bilde av gjengen, og helt øverst, altså på venstre side der, så er det da Lars Alfred Abrahamsen fra Andabeløy som da troner. Og hvis dere ønsker å se på sånne Amerika-brev, så anbefaler jeg enten å søke på det som kalles brevet fra Amerika, eller klikke på den lenka her hvis dere har den tilgjengelig.